I Teams så skal jeg vise hvordan du kan åpne opp chattene i Teams i et eget vindu. Fordelen med det er at du kan få jobbe med å skrive i chatten, samtidig som du kan jobbe i Teamsen din. Før, når det var i hovedvinduet, så var du nødt til å gå ut av chatten, finne en kobling, gå tilbake i chatten, lime inn. Nå er det kommet en funksjon som lar deg åpne opp et chat som et eksternt vindu. Det første du gjør, det er at du går inn på de 3 dottene oppe til høyre i Teams, trykker på dem og velger innstillinger. Pass på at du står i generelt, så ser du nå at det står åpne chat i hovedvindu, men du kan også da velge nytt vindu. Velger du nytt vindu nå, så vil altså chatten løsne seg og ligge utenfor Teams sitt hovedbilde, som gjør at du kan jobbe i Teams samtidig som du kan skrive i chat, og eventuelt finne en lenke og lime direkte inn uten å gå fram og tilbake. Teams, som her, og velge chat til vinduet her, i stedet for at det åpner opp i hovedvinduet. Og det som er veldig fint, er at jeg nå kan trykke her oppe, så kan jeg dra chatten hvor jeg vil på skrivebordet, og jeg kan nå velge å gå inn i Teamsen og jobbe. Kanskje jeg skal hente en kobling, og så kan jeg da velge å lime inn den koblingen rett inn her, uten at jeg trenger å gå ut av chatten.